Ja, gode landsmøte og ordstyrere. Jeg ønsker å ta tak i den delen av programmet som vi nå diskuterer, som omhandler at det er mennesket som er utgangspunktet. Jeg liker den ansvarsideen om at hvert menneske har evne til å skape og ta ansvar og være delaktig. Menneskets ulikhet er en rikdom, og mennesket må få like muligheter, står det. Jeg kommer med et lite hjertesukk. Jeg jobber med bosetting av flyktninger i min kommune. Og det er, jeg jobber med en viktig del av befolkningen som bidrar til befolkningsvekst for tiden i mange kommuner. Flyktninger som blir bosatt i din og i min kommune må gjennom et introduksjonsprogram når de blir bosatt. De lærer norsk og skal forberedes å bli grunnleggende kvalifisert til videre utdanning eller til jobb. De har en framtidshorisont i Norge, og helst i sin bosettingskommune, om det er mulig. Det vi ser er at mange av de her sliter med å få seg jobb, uansett hvilken bakgrunn de har fra før. Selv med høy og relevant utdanning fra hjemlandets side, så sliter de. De kommer ofte ikke på jobbintervju eller blir ansatt. Av en eller annen grunn blir til og med arbeidsinnvandrere fra EØS-land, som ikke kan ett ord norsk og som ikke har plikt til å lære seg det, ofte prioritert foran de her. Vi må tørre å gjøre noe med det. Og jeg lurer på hvorfor er det sånn? Det er jo litt ulogisk, spør du meg. Men det er jo som kjent, det er jo kjent sak at vi ansetter folk som ligner på oss selv. Og vi ligner jo utseendemessig utvilsomt mer på en fra Litauen enn en fra Eritrea. Det er liksom tryggere, uansett om vi ikke kan snakke med dem. For det er trygt og godt, og det er det vi må tørre å gjøre noe med. Da er tiden ut. Vi er nødt til å tørre å ta den medbrakte kompetansen til flyktningene i bruk. 255, Jon Tørseth, nummer 25, Geir Årbu.